akkurat nå er det biltrafikk her I Ormerudveien, men den 25. da det noe helt annet som skjer. Kan ikke dere bare fortelle hva det som kommer til å dundre ned veien her da? I stedet for lastebiler da, som dundrer forbi, så blir det Race of Champs, ja. Det blir forskjellige stålkonstruksjoner og treverkkonstruksjoner, som hjemmebygd av... Helst med hjul. Og ratt. I hvert fall hjul til start. Ja, altså ja. Hva vi har når de kommer ned, det vet vi jo ikke. Det 10. gang som dette løpet her arrangeres. Hvorfor et Olabil-løp I 2016 på Kolbotn, og hva grunnen til at dette arrangementet her fortsetter å holde seg I popularitet år etter år? Godt spørsmål. Jeg tror det viktig Folk glad I Olabil. Ja, å bruke kroppen og at det skjer noe I virkeligheten. Og det spennende, det litt skummelt. Mm. Det også litt kult at familier gjør dette sammen, da. Det jo ikke bare sønnen eller datteren som stiller I start, men det gjerne besteforeldre og mødre og tanter og onkler og kusiner og alt som har vært med å bygge og konstruere og tegne. Og... Absolutt. Det bare de stakkerne som blir satt utenfor I disse doningene. Da står vi nå og glaner på løypa oppå her. Den går altså fra sentrumsbygget her nede, bort fra motsatt vei selvfølgelig, opp ved svingen opp ved Kolbotn skole der, rundt 600 meter ish, var det ikke det vi fant frem til her? Sikkert. Må det gå farlig fort nedover her, det ser veldig brått ut her hvor jeg står. Om 20 og 30 kilometer, ja. Da man innenfor fartsgrensen. 50? Noen har klart 50. Og, ja. Nå det... Nå det muligheten for å melde seg på, så vidt jeg skjønte. Hvordan kan man bli med på dette her? Og det vel sånn at det åpent for alle, ikke det tilfellet? Åpent for alle. Mm. Det veldig morsomt hvis vi hadde fått en egen voksengruppe også. Ja. Ikke bare barn. Ja, men de voksne I Oppegård, De redde. Nei, de tør ikke. Nei, jeg vedder 1000 kroner på at vi ikke kommer til å se én voksen person I en løpe her. Det stort sett barn under 14, det noe tak I. Ja. Det kalles en utfordring, men hvordan melder man seg på det? Man kan gå inn på ungioppegård.no, eller ungioppegård@gmail.com. Ellers så bare ringer du Christian hele tiden. Ja. Gjerne midt på natta. Gjerne midt på natta, altså. Skal dere delta selv, eller skal dere bare være arrangementskomiteen oppe på det å tørre? Jeg fikk jo til å delta ett år, ja. Men da ble jeg bandet. Da ble jeg stengt ute. Så nå jeg satt I sikkerhetskonsulent. Ja. Ja. Vi har, fritidsklubbene har forskjellige doninger som skal være med. Så vi har det med, men på selve arrangementet så vi mer enn opptatt med sikkerheten av den biten. Skal du ha en jentegruppe? Nei, jeg tror nok vi har en jentegruppe som I gang med. Men dette her blir jo en skikkelig folkefest langs løypa her, fordi det jo godt med publikum, og hva grunnen til å ta turen ned hit da på den dagen her? Det jo her det skjer. Fart og moro. Det skjer. Ja. De krasjer jo på de utroligste stedene. Ja. Så har vi god kiosk, mye gode pølser og bakkevarer. Ja, så Jarle I Jarle Bugge jo kommentator. Kjempetrivelig fyr. Og du blir jo live oppdatert her hele tiden, Jørgen, på tider. Jo da. Når starten går, mellomtider, sluttider, så er det mulig å gå inn og spille på oddsen på hvem som vil. Det har jeg glemt å fortelle, Kristian.